Velkommen til Tor Arnes turtips. I dag skal jeg ta 10 tips om hvordan du skal se mer dyreliv når du er ute på tur. Når du er ute på tur, så er det ekstra gjevt å kunne se dyr. Og kanskje du har lyst til å ta bilder av dem, og ja, i hele tatt oppleve at naturen er befolket, helt på å si, med andre skapninger enn bare turgåere. Og i denne anledningen da, så er det greit å ha noen tips for oss som skal oppleve dette her. Og tips nummer 1 er å være stille. Dyr har, mange har veldig god hørsel, og de legger veldig merke til de lydene som ikke er typisk hører hjemme i naturen, og som de antar at det er folk som står bak. Så det å være stille er veldig viktig. Og det er ikke bare det å prate, men også for eksempel lyd av gnistninger på klær, spesielt hvis du går med sånne plastikklær som for eksempel allværsjakker og bukser og den slags, som bråker litt ekstra. Det vil oppleves som veldig typisk metalllyder, det er sånne lyder som ikke naturlig hører hjemme i skogen. Tips nummer 2, det er å gå alene. For det første så blir det mye mer stille da, men du kan nå bestemme tempoet ditt, og du kan bestemme fokuset, og da er det mye lettere å se dyr, rett og slett. Så det å gå alene er veldig viktig. Og da er ikke bare i forhold til å gå alene med folk, men kanskje også ikke ta med bikkjer og sånt og gå, for at de kan reagere på dyr. Tips nummer 3 er å gå sakte. Hvis du går fort fram, så legger du ikke merke til alt. Det er vanskelig å observere ting. Så det også å gå sakte nok, det er ganske viktig. Da kommer vi inn på punkt nummer 4, som er å gå utenom stier og folketette områder. Det er klart at hvis du forventer å se dyr, så er det ikke det nærheten der det er de mest befolkede stiene. Gå ofte langs bekker og daler, eller søkk i terrenget. Der liker ofte dyr å gå. Og hvis det er i nærheten av en sti, så prøv å trekke unna og gå i hvert fall 100 meter ifra stien, så vil du ofte oppleve at det er større sjanse for å se dyr der. En ting som er veldig viktig, og da kommer vi på punkt nummer 5, det er også å sjekke vindretning. Det er aldri lurt å ha vinden i ryggen. Det kan godt ha vinden fra siden, men det beste er å ha vinden mot fjeset ditt, slik at du går mot vinden. For dyra bruker veldig mange dyr bruker luktesansen sin, og da vil lukta av deg være med å spre informasjon om at du er i terrenget, og de vil da trekke unna. Så husk å gå med riktig vindretning. Det finnes egne sånne hjelpemidler for å sjekke vindretning. Alle har sikkert kjent til fyrstikk-trikset, men det finnes også sånne små flasker med støv som jegere bruker, som koster rett under en hundrelapp, som du kan bare blåse ut støv, og på den måten så ser du hvilken vei vinden blåser. Så det kan også være lurt å ha med seg en sånn en, selv om du ikke er jeger. Punkt nummer 6 er å stoppe ofte. Hvis du stopper opp, så legger du lettere merke til det som skjer rundt deg. Sett deg ned på en stubbe eller en stein eller en stamme. Det er for en plass naturlig å sette seg ned, eller du kan ha med en stol for eksempel til å sitte på, en sånn stolsekk. Og så sitt døden stille i 10 minutter, så vil du se at ting begynner å skje rundt deg. Plutselig så kommer fugler fram, og ekorn og alt mulig sånne ting. Så bruk det å sitte ned og være stille som et godt triks for å få sett mer dyr. Jeg har allerede for så vidt vært inne på det, men punkt nummer 7 det er å bruke øynene. Mennesker vi er veldig effektive jegere, og det gjør vi jakter hovedsakelig med øynene våre. Det vil si at vi legger veldig lett merke til endringer, bevegelser og sånt noe. Og det kan du bruke til din fordel, selv om du ikke er ute for å ta liv av dyret, men for å se på dyr.
Og så se om du ser bevegelse rundt deg, og da vil du kanskje lettere legge merke til om det står en dyr rundt deg. Selv den minste fugl vil du legge merke til når du blir litt trenet. Og så bruk blikket hvitt. Og så trenger ikke flytte på huet så veldig ofte, liksom veldig mye, men bruk heller flytt på øynene. La dem vandre. Et annet viktig moment, og da begynner jeg med å komme inn på ting som kanskje kan medføre litt ekstra kostnader, da. Men tenk kamuflasje, altså kamufler deg. Hvis du spesielt hvis du er kledd med ensfarga klær, så vil de være stor flate, som kanskje er unaturlig ute i skogen. Det er derfor folk bruker kamuflasjeklær, både på jakt og for så vidt i krig også. Fordi at det bryter opp silhuetten din og den flata som du har. Så det kan være lurt å bruke kamuflasjeklær. En annen ting er selvfølgelig også farger på samme måten, for at spesielt fugler for eksempel har veldig godt fargesyn, mens dyr som er nattaktive ikke har behov for så gode fargesyn. Så for eksempel elg og hjort og rådyr og så her store hjortedyra, pluss nå hare og kanskje til med rev, har et svakere fargesyn, men de ser veldig godt i skumring og mørke. Så derfor er det veldig mange jegere som bruker sånne sikkerhetsfarger, for at når de jakter på for eksempel elg og storvilt, mens det vil ikke funke så bra for eksempel på fuglejakt. Så hvis du skal ut og se på dyr, så prøv å unngå å bruke sterke farger, og heller bruke noen farger som går i ett med naturen, eller mønster, slik at som kamuflasjemønster, slik som bryter opp silhuetten din. En annen viktig ting er å tenke på når dyra er mest aktiv. Midt på dagen så er det fremdeles dyr som er aktive da, men de fleste er aktiv morgen og kveld. Så hvis du vil ut og se på dyr, så er nok morgen og kveld beste tidspunktet for å få med seg det. Så det er viktig å huske på. Og da er vi på punkt nummer 10, altså siste punktet, og det er sesong. Når det er paringstid, så vil dyra ofte være, det er litt avhengig av, men veldig mange dyrarter vil da være mindre redde. Så i perioder når det er paring, så er de mindre vare for ting. Og i motsatt tilfelle, akkurat etter man har fått unger, så er de veldig vare for ting, og kan lett bli skremt. Så det betyr at nå på forsommeren og sent på våren, altså fra midten av mai og til sankthans cirka, så bør du kanskje prøve å unngå å forstyrre dyra. Og du skal heller ikke forstyrre plasser der du vet at det er reir og den slags, og det er faktisk forbudt å gjøre noe med reir i Norge som er i bruk. Altså reir der fuglene ligger på egg og har unger. Så det var noen 10 triksa eller tipsa jeg har for å få med seg mer dyreliv. Jeg kan komme med et lite bonustips i tillegg, og det er å være ute ofte. For da blir du nemlig godt kjent i terrenget, og etter hvert lærer deg hvor du finner dyr. Og de terrengformene du finner dyr i nærområdet ditt, vil ofte være den samme terrengformen du finner dyr ellers også. Så på den måten i hvert fall, så håper jeg du har fått noen gode tips for å få litt mer ut av turopplevelsen din, og kanskje sett litt mer dyreliv. Jeg er ikke noen naturfotograf, så jeg kan ikke komme med noen gode tips om naturfoto og den slags. Men kanskje du kan dele noen av opplevelsene dine, erfaringer du har gjort, og kanskje har du flere tips eller andre tips enn det som jeg har kommet med nå. Eller kanskje du har brukt tipsene mine og har erfaringer med det. Så skriv gjerne det i kommentarfeltet. Og ellers så får du bare ha en god tur og ut og kose deg med dyrelivet. Synes du turtipsene mine er ok, så lik og del. Abonner gjerne på kanalen. Trykker du på bjella, så vil du også få melding hver gang jeg legger ut en ny film, slik at du kan følge med når turtipsene kommer inn. God tur!